Takk for det, og takk for muligheten til å komme her og presentere det prosjektet som vi har jobbet med det siste drøye halvåret. Vi Knut Arne Askeland og Renate Bergesen fra PwC, og skal gi dere en oversikt over det som de mest sentrale funnene i det arbeidet som vi har gjort. Først av alt, styrelederen var inne på hva som formålet med dette prosjektet og med den studien vi har gjort. Belyse hva det som god håndtering av arbeidsgiverrollen ved digitale omstillingsprosesser, og hvilke muligheter og utfordringer arbeidsgiver møter i arbeidet med å oppnå gevinster av digital omstilling. Det har vært det overordnede formålet med studien. Den gjennomført som en case-studie, hvor vi har valgt ut 7 case-organisasjoner for å gi oss de innsiktene vi har trengt for å kunne levere dette prosjektet. De 7, det 4 kommuner, Bærum, Bergen, Oslo og Trondheim, en statlig aktør, NAV. Det et kommunalt foretak, Trondheim Parkering KF, og så det en privat aktør, nemlig SR-Bank. Grunnen til at de 7 valgt ut at de alle har betydelig erfaring med digital omstilling. De har kommet relativt langt, og de har også erfaringer som vi forventer har stor relevans for andre kommuner i Norge. I en kommunal kontekst så har vi definert digital virksomhet som en organisasjon som anvender teknologi for å løse samfunnsoppdraget sitt. Og sentrale elementer her innbygger i sentrum, standardisering og automatisering av en del type tjenester, og det å bruke data som innsatsfaktor i utvikling. Vi har også oppsummert hovedfunnene våre i form av disse her 9 rådene som styrelederen nevnte, og det de 9 rådene vi skal presentere for dere, og forhåpentligvis gjennom det gi dere et innblikk i det som hovedresultatene våre. Ja, da hva setter vi i gang da? Nå var det en foil som hoppet litt for langt nå. Har vi mistet noe på veien her? Da tar vi det uten foil, uten å bruke så mye tid på det. Så der fikk jeg litt lyd også. Vi har litt sånn PC-Mac-utfordringer, så det ser ut som Mac'en har spist noen av foilene våre. Litt som i overgangen, det var litt usympatisk gjort til seg. Men vi klarer oss uten. Så får vi bare hekte på etter hvert. Styreleder kommenterte det i innledningen, at dette med politisk og administrativ forankring. Og det høres sikkert selvsagt ut. Selvfølgelig må man ha lederne med på laget, men det jo enklere sagt enn gjort. Og det vi ser også hos case-organisasjonene at det ikke sånn at toppledelsen, både politisk og administrativt, har vært helt med fra starten nødvendigvis. Noe forankring må det ha vært, for ellers får man ikke satt i gang noe. Men det vi ser ut som det en modning, og som gjerne handler om å gå fra forankring til aktivt eierskap, og fra enkeltledere til hele ledergrupper. Og det tror vi veldig, veldig viktig. At for å få ordentlig kraft i digitale omstillingsprosesser, så må ledergruppene være med. Og de må være pådrivere. De må ikke bare sitte og ta imot informasjon og lytte og forstå, men de må eie det, og de må gå foran. Og de må forstå det strategiske perspektivet som styreleder var inne på. Men så må man være åpen for at det kan ta litt tid. Og det gjelder så mye rundt digitalisering at det viktigste å komme i gang og ikke å sitte og vente til alt perfekt. Og det tenker jeg også handler om forankring hos toppledelsen. Og så må man la den utvikle seg over tid. Men når det virkelig begynner å svinge, når man virkelig kan få det til, det når toppledergruppene forstår ikke bare at digitalisering går fra å være en nødvendighet til å bli en mulighet. At man ser at dette en mulighet for kommunene til å gjøre mer og bedre for innbyggerne, det ikke en trussel. Det man gjerne kan oppfatte som en trussel, det jo da det å ikke gjøre noe.
Fordi det å bare bli sittende på gjæret og se på mens digitaliseringstoget går, det ikke en spesielt lur strategi, og det ser vi jo at de som har kommet lengst har blitt veldig tydelige på. For en privat virksomhet så vil det jo handle om at man i ytterste konsekvens kanskje går konkurs, fordi man blir utkonkurrert av andre som har gjort mye mer. Og for en offentlig virksomhet så kan det jo handle om både at man mister tillit hos innbyggerne, og at man ender opp en situasjon hvor man blir så presset på budsjetter at man ikke klarer å være proaktiv nok i å skape de gode tjenestene til innbyggerne som man jo faktisk ønsker å skape. Og da mister man jo som toppleder også styringsmuligheter, rett og slett. Skal vi se om presentasjonen vår er med samarbeidsvillig da på neste punkt, eller? Forhåpentligvis ja. så blir han det etter hvert. Involvering er det andre punktet på lista vår, og det er ikke spesielt overraskende at involvering er viktig for å lykkes i digital omstilling. Men man er likevel nødt til å ha det med, for det er veldig tydelig, og det inneholder ganske mange dimensjoner. For det første så er det ganske klart for oss at involveringen må være bred, den må omfatte helst alle. Og det er litt ulike grunner til hvorfor ulike grupper er avgjørende å ha med. Mellomledere har en helt sentral nøkkelrolle i det med å klare å gjennomføre de endringene som en digital omstilling skal munne ut i, og er dermed veldig, veldig sentrale i dette. Medarbeidere er sentrale av ulike grunner. Det er viktig for å skape eierskap, det er viktig for å skape tilslutning til å skape forståelse for hvorfor endringer skal skje, hva som faktisk er endringsbehovet. Men det som tror jeg samtlige av våre case trekker fram som en viktig årsak til å involvere medarbeidere, gjerne gjennom tillitsvalgtapparatet, det er at det skaper bedre løsninger. Det er medarbeidere som kjenner virksomheten på nært hold, og som sånn sett har de aller beste forutsetningene for å sørge for å bringe fram løsninger som er optimale og som virker best mulig for det som en faktisk skal løse. Da det ildsjelene som jeg håper dere kjenner. Fordi i digitalisering så ildsjeler viktig, og de må man tørre å gi rom til, særlig i tidlig fase. Det ser vi i case-organisasjonene, at det gjerne noen, og det kan være på toppledernivå, men det kan også være på medarbeidernivå, som har sett noe og skjønt noe som ikke alle andre rundt nødvendigvis har skjønt, men som evner å dra noe i gang, et eller annet pilotprosjekt som gir en god historie og som synliggjør mulighetene ved digitalisering. Og disse ildsjelene de kjempeviktige i tidlig fase. Og så kan de jo utfordre litt sentrale styringsmekanismer, særlig hvis det kommer litt sånn fra grasrota, at man drar i gang noe som ikke nødvendigvis er vedtatt og besluttet via alle formelle kanaler. Men det tenker vi at kanskje det ikke gjør så mye i en tidlig fase, fordi man må komme i gang, og man må få noen historier som hjelper organisasjonen til å se mulighetene. Men etter hvert, når ting begynner å bevege seg, så ser vi at mange av case-organisasjonene setter disse ildsjelene litt mer i system, og gjerne da gjennom å bruke endringsagenter. For det klart at når digitaliseringen øker i omfang, så må man ha mer styring på det, rett og slett. Og da kan det være krevende med ildsjeler, fordi jeg kanskje vant til å få lov til å holde på sånn litt for seg selv og på egne premisser. Så det kan være noen krevende overganger der. Men det ser vi at mange lykkes godt med. Og det å ha endringsagenter som på en måte der ute i linja og som kan oversette et til tider krevende teknologispråk til noe konkret for akkurat den medarbeideren, fordi endringsagenten vet så veldig godt hva den daglige oppgaven består i for akkurat den medarbeideren. Det kjempeviktig. Så disse endringsagentene blir brukt i kraft av holdninger og entusiasme og engasjement, og den evnen de har til å kommunisere og oversette digitalisering til, hva skal jeg si, praksis og praktisk handling i hverdagen, mer enn formelle posisjoner. Så det vi ser hos case-organisasjonene at mange lykkes veldig, veldig godt med, det altså rett og slett utnytte den kraften og det engasjementet disse menneskene har, uavhengig av hierarki og formelle roller. Og det tenker vi et godt råd til andre å ta med seg og tørre å gjøre akkurat det. Vi hadde, når vi startet dette arbeidet, en forventning om at innovasjons- og læringskultur skulle være noe som preget en del av de organisasjonene vi gikk inn og så på. Og tenkte at det sannsynligvis var noe av grunnen til at de hadde lykkes så godt som de hadde. Det er ingen av dem som beskriver det sånn selv.
Alle beskriver innovasjon og læringskultur som viktig og noe som en forsøker å bygge og få på plass. Og som vil skape gode forutsetninger for å oppnå effekter av digital omstilling. Men samtidig så er det sånn at alle de organisasjonene vi har snakket om beskriver stor variasjon internt hos seg selv. De har enkeltmiljøer og enkeltpersoner som er langt fremme og som har sterk endringsmotivasjon og som hvor det er et sterkt innovasjonsmiljø. Og så opplever en samtidig at det er stort spenn, og at en del steder er det motstand og veldig krevende å gjennomføre omstilling. Sånn sett så har vi sett at dette i større grad er noe som en bygger gjennom å drive digital omstilling, heller enn en årsak til at disse case-organisasjonene som vi har brukt her, har kommet veldig langt. Samtidig så er det viktig å presisere at det holdes fram som veldig viktig blant alle case-organisasjonene. Måten det jobbes med det på er litt sånn variabelt. Det å drive med omstilling framstår i seg selv som et viktig verktøy for å skape og utvikle kultur. I tillegg så jobbes det ganske mye en del steder med eksperimentering innenfor ulike områder og spesifikke kompetansetiltak for å bygge endringskultur og læringskultur. Bra. Digitalisering, det er jo ikke, vi snakker ikke om IT-prosjekter her, teknologiprosjekter. Vi snakker om omstillingsprosjekter, fordi det er jo det det handler om. Det er mennesker som skal ta dette i bruk, det er mennesker som skal endre seg. Det er mennesker der ute i form av innbyggere som skal merke effekten av dette. Og den muligheten teknologi gir til å levere tjenester på nye måter, gjennom både det å gi selvbetjeningsløsninger, som gjør at man kan ordne ting selv hjemmefra, i stedet for å møte opp på et eller annet kontor, og det å kunne tilby mer persontilpassede og forutseende tjenester. Det gir virkelig noen kjempemuligheter for kommuner og andre virksomheter når det gjelder å skape verdi og løse samfunnsoppdraget. Men da må jo også organisasjonen endre seg. Da må man gjøre noe med prosessene. Man må gjøre noe med styringsmodellene. Man må kanskje lede på en annen måte. Så det å virkelig forstå hvordan det å levere tjenester på en ny måte gjennom teknologi, hvilke effekter det har, helt ned til liksom de tingene man måler på i det daglige, det er kjempeviktige. For det er klart at hvis man har en superløsning, som man på toppledernivå tenker at dette er jo fantastisk, dette må jo bare liksom bli tatt i bruk, og så tenker man ikke over at en ansatt i målekortet blir målt på noe helt annet, så hjelper det ikke. Altså, da nulles det ut. Så det er sånne ting som kan synes kanskje litt banale, men som vi ser at de som virkelig lykkes og som begynner å få dette til, de skjønner at dette er omstillingsprosjekter, og da må man ta med seg alle de elementene som er nødvendige i et omstillingsprosjekt. Og det kan være ganske grunnleggende ting. Altså, kan vi snakke om at i ytterste instans så må man jo over tid endre sine styringsmodeller radikalt, for eksempel. Og jeg skal vel ikke si at noen av case-organisasjonene har gått så langt, men vi begynner liksom å se at de tar strukturelle grep som gjør at effektene av digitalisering øker, og at man kan sies å være på vei nettopp det mot å bli en digital organisasjon eller digital kommune. Kompetanse og rekruttering er jo et område som vi har sett en del på, og som viser seg eller synes å være noe alle case-organisasjonene er veldig opptatt av. Det er ganske åpenbart at digitalisering og utviklingen av, i retning av å bli en digital organisasjon eller en digital kommune, krever nye typer kompetanse og gjerne spesifikt økt teknologikompetanse alle steder i organisasjonen. Ledere trenger en helt annen forståelse for å for eksempel skjønne sammenhengen mellom teknologi og virksomhet. IT-avdelingen trenger en ny kompetanse, annerledes kompetanse innenfor teknologi og sammenhengen mellom teknologi og virksomhet i dag sammenlignet med hvordan det var for 20 år siden. Innkjøpsmiljøene trenger en ny type kompetanse, og medarbeidere ute i tjenestene trenger også kompetanse til å kunne faktisk ta i bruk de teknologiløsningene som skal bidra med digitaliseringen. Så kompetansebehovene knyttet til teknologi og digitalisering er ganske komplekse og veldig omfattende. Samtidig er det en del helt nye områder hvor det blir behov for kompetanse som kommuner kanskje ikke tradisjonelt har hatt mye kompetanse på. For eksempel tjenestedesign, Lean,
personvernproblematikk som dukker opp som følge av økt digitalisering og økt tilgang til store datamengder. Pluss forhold rundt porteføljestyring, programstyring, prosjektledelse og så videre. Framstår som veldig sentrale kompetanser for å lykkes med digital omstilling. Som kanskje kommunene, i hvert fall langt tilbake i tid, i mye mindre grad har et fokus på. En tredje dimensjon rundt kompetanse er at ved at en del oppgaver i alle fall på sikt forventes å rasjonaliseres bort, så blir det viktig å ha medarbeidere som faktisk er i stand til å tilegne seg ny kompetanse og kunne gå inn i nye oppgaver, andre oppgaver enn det en har gjort tradisjonelt. Så er det gevinstrealisering da. Tilbakevendende utfordring. Det vi har sett i caseorganisasjonene, og vi tror vel at det får vi beskjed om at vi må spille litt opp, så skal vi prøve å gjøre det. Det har vært mye fokus på brukerne og gevinster for innbyggerne. Og det er jo flott, men det er det også der gevinstene kommer. Da er det en økning i kvalitet på de tjenestene man leverer. Så har det nok vært mindre fokus på det som skjer internt. Altså hvordan er organisasjonen skal hente ut gevinster, hvilke gevinster er det, og hvordan skal de hentes ut. Og gjennomgående så ser vi at gevinstarbeidet det oppleves som krevende. Dette er vanskelig. Og det er kanskje ikke så rart, fordi i hvert fall vår påstand, altså digitale omstillingsprosesser er ny for mange. Og så er kanskje også gevinstrealisering, systematisk arbeid med gevinstrealisering, det er også nytt. Så da er det to nye ting som skal håndteres samtidig. Det som er gjennomgående er at man ikke helt får det til i starten, og så modnes det over tid. Og de som får det til sier at vi må starte tidlig med å planlegge disse gevinstene, og vi må være realistiske på hva vi kan hente ut, og hvor tidlig vi kan hente det ut. Fordi, som vi har sagt tidligere, digitalisering det handler om omstilling, og da kommer ikke gevinstene inneværende år, som politikerne gjerne ønsker seg, men de kommer kanskje 1, 2, 3 og 4 år senere. Men det betyr ikke at man ikke skal ha en god plan for det. Kort om organisering. Organisering av selve innsatsen, digitaliseringsinnsatsen, er jo et punkt, et område som vi har sett mye på, og som framstår som avgjørende suksessfaktor. Sentralisering og samling, enhetlig organisering av innsatsen, framstår som viktig. Og i veldig stor grad så går i hvert fall de case-organisasjonene vi har snakket med i større og større grad over på programorganisering eller porteføljeorganisering av digitaliseringsinnsatsen, som oppleves å være veldig avgjørende og viktig for å blant annet lykkes med prioritering, ressursstyring og det å klare å holde balanse mellom utvikling og kontinuerlig drift i parallell. Så selve organiseringen av digitaliseringsinnsatsen er et kritisk område. Siste råd. Holder det fast? Litt mer sentralisering. Det er et eller annet med at digitalisering og sentralisering ofte henger litt sammen, fordi å digitalisere hver for seg, det er ikke alltid den beste tilnærmingen. Så det å også sentralisere forvaltning, utvikling og drift av IT er noe vi ser går igjen. Det å ha en standardisert IT-infrastruktur, det oppgis av flere av caseorganisasjonene som en forutsetning for å kunne bli en digital virksomhet eller en digital kommune. Fordi felles informasjonsmodell med godt felles datagrunnlag for eksempel, det er klart at det er viktig for å kunne gjøre ting på tvers og bryte opp siloer. Og i tråd med dette så ser vi også en tendens til å sentralisere IT-anskaffelsene og overflytte systemansvaret til IT-avdelingen, sånn at fagavdelingen i større grad blir opptatt av prosessene. Så her rokker man jo kanskje ved litt makt. Så det kan det være verdt å merke seg, men det er ganske gjennomgående hos de virksomhetene vi har sett på, at det er en tendens til å sentralisere IT-området på disse punktene. Tror vi er innenfor tiden, er vi ikke det? Ja! Tusen takk for oppmerksomheten.